Hallo og velkommen. Tusen takk for at du titter innom. Jeg heter Nina. Dette er en videopodcast om håndarbeid. I dag er riktig nok bare strikking og ja, litt sånn innkjøp av både garn og stash og gaver faktisk. Jeg bruker jo vanligvis å ha litt spinning, broderi og søm, men i dag blir det kun strikk, fordi jeg har jo hatt litt ferie og vært litt på farten og sånn, og da er det liksom strikketøy som er enklest å ha med seg rundt omkring. Jeg må si tusen takk, som alltid, og som alle podcastere sier, for at dere er innom her, og ikke minst for alle hyggelige tilbakemeldinger, kommentarer, tommler opp og nye abonnenter. Litt ekstra velkommen til dere som er nye. Håper dere vil trives her. Ja, hvis du lurer på hvordan du abonnerer, så skaffer du deg en Google-konto hvis du ikke har. Det får du oppi her, koster ingenting. Så trykker du på abonner under her, og da kommer det opp noen sånne bjeller på siden. Trykk på bjella, så vil du bare få varsel i Google-appen din at jeg har lagt ut en ny episode. Noe annet enn det er det ikke. Og som sagt, det koster ingenting. Det er bare en sånn påminnelse. Skal vi bare sette i gang med en gang? Jeg lurer på at ettersom jeg bare har strikk, så tenker jeg at jeg skal gjøre en ting først, sånn at de som kanskje er her mest for sømmens skyld, ikke gidder å være her. Så da tar jeg en liten ting først. Så kan de som egentlig er her for søm, hoppe ut og komme tilbake neste gang, for da lover jeg at det er søm. Fordi jeg driver jo med å selge lodd på dette teppet, hvor absolutt alle inntekter går til gullsløyfeinnsamlingen. Hoppsan! Hvert lodd koster 50 kroner, og du vipser til dette nummeret. Nå tror jeg faktisk jeg er på Nysa også, så dette gikk jo en kjempestart. Fordi dere er helt ville på å kjøpe lodd. Det er helt... Planen var egentlig å legge ut dette loddsalget på Instagram og sånn også. Men jeg har bestemt meg for at jeg holder det her på kanalen, sånn at det er dere som er mine seere som er med på dette her, som bidrar inn til innsamlingsaksjonen. Og det vil være dere, og kun dere, som har mulighet for å vinne dette teppet. Det er jo stort, det er nesten 2 meter ganger 1,50. Jeg bruker denne typen til pledd, for eksempel. Ja, jeg har opp til flere selv som brukes ganske flittig. Men fordi det da er så utrolig mange som kjøper lodd, tro det eller ei, men vi er altså oppe i 22.200 kroner. Og hver krone vil settes inn på innsamlingssiden. Selve innsamlingssiden, den er det Anette i Garnologi som har. Hun har hatt den i mange år, og det vi får inn, og med vi mener jeg vi som skal ha denne direkte sendingen 2. september for å liksom sparke i gang gullsløyfeinnsamlingen veldig. Alt vi måtte få inn av, ja, hva enn, vil bli satt inn på innsamlingssiden, som er en sånn spleisside for Barnekreftforeningen, som Anette da i Garnologi har. Gå inn til Anette, og finner du lenker og alt du trenger. Jeg kan jo godt sette inn en lenke under til innsamlingssiden, hvis du liksom har lyst til å gå inn, for den er åpnet nå. Ikke at det liksom, innsamlingen er begynt sånn 100%, for det er jo i september, det er gullsløyfe. Men siden er i hvert fall åpen, hvis du har lyst. Men jeg blir helt, jeg blir helt rørt, rett og slett, over alle som kjøper lodd. Så jeg tok forrige gang, og denne gangen også, så vil jeg bare ta en sånn ekstra trekning. Og de som har vunnet på denne ekstra trekningen, de er med videre på teppetrekningen. Det er ikke noe med det. Dette er bare utenom. Så jeg tok en. Skal vi se, nå må jeg lese, så ikke jeg sier noe feil.
jeg tok en random number generator og la inn at jeg ville at det skulle trekkes mellom nummer 1 og nummer 444. For det er solgt 444 lodd på teppet. Og teppet trekkes da direkt på direktesendingen 2. september. Og den som ble trukket ut var nummer 280. Og det er Tone Reinholsen Gjelle. Gratulerer så mye. Skal vi se, nå må jeg litt ut av bildet. Du vant ekstratrekningen for de, blant de som kjøper loddsalget. Og du vil få denne. Det er en ganske stor, altså om du vil ha det som strikkemappe eller toalettmappe eller hva du ønsker, det velger du helt selv. Den er ganske stor. Når du åpner den opp, så får du åpne den skikkelig opp. Du kan ta glidelåsen helt ned, og ting vil ikke falle ut, for det er en stopper på siden. I tillegg så har jeg lagt inn mesh-lommer på, oi, sånn, på siden her. Dette er mesh, og du ser hva du har i lommene. Så hvis du tar kontakt med meg, Tone, gjerne på Instagram eller hvor du vil. All info står under her, hvor du kan få tak i meg. Sende meg navn, og ja, navn har jeg jo i og for seg, men adresse, så kommer denne i posten til deg. Tusen takk for at du og alle andre er med og bidrar. Den tok vi nå, fordi jeg vet jo ikke om Tone er en strikker eller en syer. Men herifra og ut så er det strikk eller strikkerelatert. Det er ikke noe søm i dag, dessverre. Da begynner vi som vi pleier. Hva har jeg på meg? Og denne snakket jeg jo veldig mye om sist. Hvor jeg sa at jeg synes ikke den var noe så fin, men jeg kom til å elske den. Og det gjør jeg. Altså, jeg hadde med på ferie blant annet. Vi hadde ikke all verdens vær, eller i hvert fall ikke all verdens temperatur. Været var faktisk ikke så ille. Så den er blitt brukt en del. Den ser sånn ut. På litt is. Sitter fint over her. Er blitt akkurat den genseren jeg regnet med at den skulle bli. Den som du tar på deg. Den som du egentlig vil ta på deg hele tiden. I dag har jeg en t-skjorte under også. Det trenger jeg ikke, for dette er merino og sokkegarn. Dette er fargen Seterdalen fra garnbutikken Fortuna, og det er deres tynne sokkegarn. Genseren er, eller mønstret er anker 10, altså den tynne, den som egentlig har kort ærme fra Petit Knit, som jeg bare har lagd med lengre ærme. Jeg snakket mye om den sist, men den er i hvert fall strikket på pinne 3 her oppe, og 3,25 på glattstrikken, fordi jeg bytta pinne der. Har blitt akkurat den genseren jeg regnet med. Og den er altså så god å ha på seg, at jeg skal ikke se bort ifra at jeg lager en til. Selv om det ikke er festlig strikk. Det er jo liksom en rett og en vrang i en evighet her oppe, og så er det glattstrikk resten. Men altså, så anvendelig. Kanskje litt kjedelig. Både å strikke og ta på seg. Du kan selvfølgelig stasje den litt, da. Men ja, den ble og kommer til å være og kommer til å bli utslitt som en sånn favorittgenser. Uten tvil. I dag har jeg te. Jeg pleier jo alltid å drikke kaffe. Jeg er litt på te-kjøret om dagen. Det er fordi at jeg er sånn som liker svart te. Jeg er ikke sånn grønn te, frukt te, sånn. Jeg liker sånn Earl Grey te. Men jeg blir litt lei av de vanlige posene, og jeg synes at hvis jeg kjøper te i løsvekt i sånne butikker som egentlig driver og selger noe annet, så er det ganske smakløst. Så en gang imellom så bestiller jeg te fra Norges Tehus. Og da får jeg en sånn periode hvor jeg får ganske dilla på det. Den jeg har i dag er helt enkel Supreme Earl Grey.
Men altså, jeg glad i sånn tepose også, ja, altså. Earl Grey tepose. Jeg ikke en tekjenner i det hele tatt. Men jeg må jo si at når jeg gidder å lage dette her, først kjøpe det, og få det, og lage det, så det faktisk noe helt annet enn tepose. Kanskje dere så de fine koppene? Jeg har vist den før, men det vel en god stund siden. Disse kjøpt. Jeg har skål til også. Nå var det litt te på den. Kjøpt hos en svensk nettbutikk, som jeg opprinnelig kjøpte stoff ifra for å sy fra. Som heter Vintage in my heart. Nå heter den vel Vintage in my heart i bord, eller noe lignende. De får lagd disse her koppene. Elsker den her. Det nesten så, altså det blir ekstra koselig å drikke te når du har så fine kopper. Det var en liten digresjon, hadde ingenting med strikk å gjøre. Men altså Anker 10, Petit Nytt, elsker den. Ha flere, men ikke langarma i tynt garn. Så har jeg litt ferdig. Jeg har ferdig Vilfreda nummer 2, som jeg viste dere sist. Lange ermer. Lenge bak, akkurat som mønstret sier, altså cirka en vrangbord lenge bak. Ja, vel ikke noe mer jeg har gjort. Lengre ermer, lengre kropp. Det syns ikke så godt, men jeg har da mørkere, jo nede syns det godt, mørkere vrangborder, fordi jeg var redd for å gå tom for garn. Strikket i garnbutikken Fortuna sitt tynne sokkegarn i fargen bly og stål. Altså den ene, jeg tror det stål, den mørke og den lyse bly. Og så det mohair fra Knit Love Wear i fargen Cornflower. Det lor en del. Men det har jo noe med at det er ganske så fluffy. Så jeg må regne med at det kommer til å... Jeg vet ikke om dere ser den. Ser dere at det ganske så mye... Ganske så mye fluff. Så, og dermed så... Helt automatisk så vil den også nuppe en del, fordi at der hvor du gnir mohair, der vil det liksom nuppe seg. Men det jo bare å ta. Sånn det. Hvis du velger å strikke med sånn type garn, så får du nupper. Enkelt og greit. Den strikket jeg i en størrelse large, akkurat som den forrige min. Den dermed pittelitt randet smalere enn den første. For den første strikket jeg i finull og mohair. Og nå det da sokkegarn og mohair. Og tynt sokkegarn, som sånn 400 meter på 50 gram, 100 gram, tynnere og mer kompakt enn finulla, som jo 350 meter på 100 gram, og som mer stretchy og litt mer sånn, går ut litt mer da, puffer seg opp litt grann når du vasker den eller sånne ting. Det skjer jo ikke så veldig mye med et mohair slash nylon garn. Det liksom som det er. Men den passer også, det ikke noe problem, den ikke liten eller noe sånt, men den pittelitt grann mindre enn den første jeg lagde. Så ble jeg ferdig med den jeg viste dere sist, som jeg improviserte litt, hvor utgangspunktet Seaborn Tea fra Herb Garden Knitwear. Den ble sånn. Det jo den nede som liksom den fine, så skulle det jo vært jevne striper. Jeg kan sette inn et bilde der. Jeg hadde jo ikke nok av, dette snakket jeg mye om sist. Så jeg improviserte jo litt og tok smalere og smalere og smalere striper, inntil jeg bare hadde blå igjen. Så jeg lagde en veldig tynn kant, og også rundt her. Den ble veldig fin. En sånn helt enkel, ærmløs, tanktopp, hva heter det?
som går ganske greit opp. Jeg ikke glad i sånne som går langt ned på siden. Har ikke brukt den enda, for etter at den ble ferdig så har det jo ikke akkurat vært sommertemperaturer her. Hverken i Sverige hvor jeg har vært, eller her hjemme. Men den passer fint. Ja. Ble helt grei. Klarte sist så holdt, hadde jeg akkurat begynt å felle litt her, for den strikkes nedenifra opp. Begynt å felle litt her, og fikk til den svingen ganske grei, og halsen ble, som jeg sa, jeg regnet med ikke var noe problem, og det var det ikke. Den har jeg strikket i Bell fra Drops, og den veier 275 gram, så det jo ganske tungt. Og den, jeg vet ikke om dere så at den så litt kort ut, men det jo fordi at det jo sånn garn som siger bare du har tatt på deg. Bare det blir varmt, når du får den på deg, får varmen, og tyngden da, når den får lov da å henge på en kropp, så den jo lenger før du får snu det. Så har jeg strikket noe jeg ikke hadde begynt på sist, men som ferdig likevel. Fordi jeg hadde egentlig lyst på en stripete genser. Hadde ikke noe sånn der stor plan om farge eller stil eller sånn. Jeg bare hadde liksom lyst til å strikke noen striper. Og så så jeg at Annelie Verbrugge, altså hun er Power of Wool på Instagram. Hun hadde for en stund siden lagt ut en sånn søke etter teststrikkere. Jeg regnet jo med at hun hadde mer enn nok, men jeg sendte nå et spørsmål da, og sa at hvis du trenger flere, så teststrikker jeg gjerne. Og jeg teststrikker gjerne det engelske mønstret. Og det vil hun gjerne. Dette er Atlantic Summer Sweater. Jeg spurte om hun syntes det var greit at jeg strikket den i ull, selv om den heter Summer Sweater. Jeg hadde hatt garn, så jeg kunne strikke den i noe mer sommerlig. Men hun ville gjerne det, for hun kunne godt tenkt seg å strikke den i en til seg selv i ull. Så jeg har da, eller dere kan få se den først. Vi ser hva som er foran og bak. Der. Den ser sånn ut. Kunne jo nesten hatt den på meg i dag, for det er ikke veldig varmt her. Men ganske enkel, ganske morsom å strikke. Små finesser som gjør at det er gøy. Og så er det jo striper, så det går rasende fort. Jeg har strikket den i Jerbos totrås. Jeg har liksom i hodet mitt tenkt at det omtrent liksom er Sveriges finull, men det er i hvert fall for meg veldig mye tjukkere. Det er jo tjukkere også, for det er 300 meter på 100 gram, mens finull er 350, så det er jo en god del tjukkere. Jeg synes det er mer stikkete. Nå er ikke jeg sånn sensibel for ull, så det gjør ikke noe for meg, men for andre som kanskje har lyst til å prøve, så er det litt mer stikkete selv etter vask. Og det som overrasket meg, jeg har faktisk strikket i totrås før, og kan ikke huske at det var sånn da, men jeg synes det var veldig ujevnt spunnet. Jeg ble litt overrasket. Jeg synes det var tjukt og tynt, ganske stor forskjell. Så det var ikke et jevnt garn, det var nesten som om jeg skulle spunnet det selv. Såpass ujevnt var det faktisk. Det synes ikke når det er ferdig, så det er ikke noe problem, men det er sånn at det enkelte stedet var såpass tynt at jeg nesten var litt redd for at det skulle ryke. Det skjedde ikke, men likevel. Litt overraskende ujevnt til å være et fabrikklagd garn i ren ull. Stripene, det er DK sokkegarn fra garnbutikken Fortuna i fargen antikk. Det har jeg tidligere brukt i en scrappy striper fra Pia Trans. Men jeg hadde igjen et tespe, så den putta jeg inn her. Jeg har alltid vært veldig glad i mørkblå og rosa. Jeg vet ikke, litt sånn 90-tals greier. Men jeg har alltid likt den kombinasjonen. Så nå
Det skulle vært litt kortere ermer, det skulle vært 3/4. Jeg har laget de litt lenger. Kunne egentlig, kan veldig lett være at jeg tar opp nederst her, og så bare strikker vrangborden lenger. Jeg hadde tenkt å strikke den som mønstret sa, altså med 3/4 erme. Men jeg glemte å stoppe på en måte. Så jeg stoppet når jeg da kom på at jeg burde ha stoppet. Men nå som den ferdig, og jeg har rapportert inn og veid og holdt på, så tror jeg kanskje jeg tar opp avfellingen, og så fortsetter vrangborden på ærmet ganske mye lenger. Jeg har da strikket den i størrelse 5. Jeg var, den er vel ment å ha 3-5 cm bevegelsesvidde. Min, jeg datt litt utenom de fleste størrelsene der. Sånn at jeg valgte å gå opp, så jeg har, hva har jeg? Jeg har 12-13 centimeters bevegelsesvidde. Og det synes jeg ikke gjør noe, ettersom jeg da har strikket i ull, en typisk vintergenser. Det er strikkefasthet på 20, hvis ikke jeg husker feil. Og det betyr at den er ganske tjukk og varm, sånn at da, da skal jeg ha noe under. Og da synes jeg det er greit å ha litt mer bevegelsesvidde. Men den sitter veldig fint her oppe. Ja, jeg har jo faktisk et bilde når jeg har den på. Strikket på pinne 3,25 og 3,75. Det var det jeg måtte bruke for å få strikkfastheten. Den veier 405 gram. Og da brukte jeg... Nå har jeg ikke det her. Alt ligger inne på Ravelry. På Ravelry heter jeg Knit Quilter. Legger inn alle prosjektene mine. Tror det rosa, som jo er et mye tyngre garn enn det blå, veide 96 gram, så jeg brukte nesten et hespe på stripene. Men det betyr at jeg brukte jo ca. 300 gram på resten. Sånn at det forholdet der, altså 100 gram er ikke 100 gram, eller 100 gram er 100 gram, men det er veldig mange flere meter på et lett garn enn et tjukt DK-sokkegarn i merino. Så den blir veldig bra. Som sagt, skal lage vrangbordene lengre, fordi at nå stopper den sånn omtrent. Og det er helt uaktuelt for meg, så jeg vil ha den ned hit. Så det blir lange vrangborder på ærmene på den. Så tusen takk for at jeg fikk teststrikke. Det mønstret var bare å gjennom. Altså, det var helt perfekt. Det var, ja... Du trenger ikke å lure på noe hvis du... Jeg har strikket for Anneli tidligere også. Da strikket jeg en lue. Det var helt i starten når hun begynte å designe. Og det er altså så klart og tydelig, de mønsterne hennes, at du bare hiv deg på. Der er det ikke noe å lure på. De har skrevet enkelt og genialt, og du, det er bare å følge oppskriften. Ferdig. Så går alt av seg selv. Så har jeg ferdig sokk nummer 3 i The Handmade Sock Society 5 av Helen Stewart. Sist så viste jeg dere et garn jeg hadde vunnet hos Brit Strikkneil, som jeg sa var et sokkegarn som jeg tenkte skulle bli sjal eller sokker, men helst sjal, fordi jeg synes det var så fint. Det var, nå er det jo en hespe da. Oi, oi, oi. Det var for mye lys til å vise det. Sånn. Det er hvitt. Eller naturhvitt med fargespetter i. Det er et Blueface Lester. Er det det der? Skal vi se. Blueface Lester garn fra Stulenstrikk. Med forsterkning. Jeg begynte på et sjal. Åh, hva het det sjalet da, tro? Det er et sånt sjal, sånn enhespesjal, som blir sånn hakkete i enden fra Justina Koval... Nei. Ja. I hvert fall så ble det ikke bra. Rillestryk i dette garnet synes jeg ikke gjorde garnet rett, så jeg bare tok det opp igjen, og så ble det sokker. Og da har jeg altså strikket disse, og det hvite, altså det er jo for lyst.
ble veldig fine. Det fine mønstret her hadde kanskje blitt enda finere I et sånn semi-solid, altså et litt sånn, nesten egentlig ensfarva, faktisk. Men ser liksom bare detaljene på at vrangbøyden går inn I den og litt sånn. Det jo veldig sånn om dagen at veldig mange sier at så tar jeg de tre ytterste på hælkappa og strikker vrang, for det lettere å plukke opp. Jeg har gjort det. Jeg har egentlig aldri syntes det har vært vanskelig å plukke opp. Og jeg har lagd den der tre vrange, eller rillene på siden, men jeg har ikke skjønt poenget. For sånn ser mine ut uten den der vranggreia. Og andre siden. Så jeg vet ikke. Jeg gjør ikke det. Og da synes jeg det finere sånn. Uten de der tre vrangmaskene. Ikke det at det noe feil med de tre vrangmaskene, men jeg bruker det ikke da, for min måte å plukke opp på gjør at det ikke blir noe finere eller styggere med eller uten de maskene. Så det var det jeg hadde ferdig. Veldig fornøyd da med at jeg har fått lagt enda et par sokker. Det har vært 3 måneder I den sokkesamstrikken, og jeg har klart å være med på alle 3 så langt. Jeg som ikke så sokkete av meg. De siste der, det vel første gang jeg har måttet strikke noe av 2 flettepinner. Altså det skal være 1 maske på en flettepinne foran, 1 maske på en flettepinne bak. Hadde jeg sikkert klart meg med 1. Men jeg gjorde det det sto da. Det skjer bare på 2 omganger, så det liksom ikke noe stor ståhei. Så da, nå venter jeg på at neste kommer. Det vel litt sånn ute I begynnelsen av august en gang. Det paret der kunne jeg kanskje tenkt meg å strikke en gang til. Men nå har jeg litt andre ting som jeg holder på med, så jeg tror ikke jeg setter I gang med noen sokker før jeg ser neste sokk. Og jeg ikke sånn som må gjøre ferdig alle de sokkene I den sokkesamstrikken. Liker jeg ikke neste, så strikker jeg den ikke. Men jeg regner med at jeg skal strikke alle. Sånn, utgangspunktet det. At jeg allerede har fått strikket 3 par sokker jo fantastisk bare det I seg selv. Da går vi videre til, skal jeg bare se at jeg ikke har glemt noe, pågående. Og som alle andre så har jeg jo lagt merke til at Camilla Wad har teasa oss på Instagram I ganske lang tid nå på Field Sweater som kommer. Det mønstret kom på onsdag I forrige uke. I dag det tirsdag. Tirsdag 25. Den kom forrige, altså for 6 dager siden. Jeg løp inn og kjøpte og la ut en sånn der det flere enn meg som skal strikke denne liksom nå den kommet og det var altså en respons uten like på folk som svarte enten personlig på melding eller bare på innlegg jeg hadde at ja, det skulle de og da på torsdag så sa jeg ok, da tar vi en samstrikk rett og slett, altså hvis så mange bare sier at det skal vi har ventet og ventet og ventet så lagde vi en samstrikk. Og det da Field Sweater av Camilla Wad. Hennes hovedbilde, hvis vi skal si det, ser sånn ut. Det som vel, altså den helt nydelig, den også, men det som vel tok av på nettet var, hva heter hun? Pearl Flicker. Nå står det helt stille. Skal jeg snike meg inn og se etter? Skal vi se. Jeg pleier ikke å gjøre sånn her, men... Pearly Fichtnichter heter hun. Jeg kan linke under her. Hun jo en som teststrikker for nesten alle de store, og en del små designere. Hun helt fantastisk. Hun hadde da valgt å legge inn en mohair sammen med hovedgarnet oppe I disse aksene. Field sweater, altså field jo I prinsippet et område, men en field jo en åker.
Og dermed så strikker vi aks som står på åkeren, ikke sant? Jeg hadde ikke noe garn hjemme som passet. Så jeg, da tenkte jeg at når jeg nå likevel, og jeg prøver jo faktisk å strikke fra lager, sånn hvis jeg kan. Fordi jeg har jo mye fin garn, men til denne hadde jeg ikke. Så jeg gikk inn og bestilte, da bestilte jeg faktisk originalgarnet. Det er Eco Baby fra Ishager. Og jeg bestilte da den naturfargen som heter E0. Det er aldri strikket med dette her før. Skal vi se. Nå er det jo så lyst her. Ser dere, det er som en sånn strømpe. Det er liksom, det er ikke spunnet, men det er en sånn strømpe. Er utrolig mykt. Det er 68% babyalpaka og 32% bomull. Det er helt fantastisk. Den blandingen tenker jeg at kan vokse litt. Alpaka vokser jo ofte. Men så har du også bomullen som bør holde det sånn noenlunde stabilt også. Så vi får se. Men jeg har lagt inn at, i hodet mitt at det sikkert kommer til å vokse litt. I tillegg så bestilte jeg denne for å ha oppi aksene. Det er som en sånn mintgrønn. I dette lyset så, så den kanskje ut som man går mot litt blått, men den er ganske mintgrønn. Den heter mintgrønn også. Dette garnet har jo gått og trippet. Veldig mange som skulle være med på samstriken har jo startet, og jeg hadde jo ikke noe garn, men i går kom garnet. Og jeg har startet. Er det ikke fint? Det skal sies at du skal konsentrere deg litt mens du holder på. Det går ikke av seg selv. Men det er jo ingenting. Det er jo kjempegøy. Så jeg skal da ha... Nå legger jeg en bilde av den Pearl Flick Knitter genseren. Min blir da lys, lys. Ja, jeg har sånt lys som ikke vil ha hvitt i dag. Men min blir da lys, lys grønn oppe i aksene. Og så deler jo de seg, sånn at du begynner å dele og strikke litt med to tråder og litt med en, og så er det hvitt resten, eller naturhvitt da. Det kommer til å bli så fin! Og jeg har begynt å se alle som har begynt på den. Hvis dere så på Tor Etton Vrang, som la ut episode på søndag, så hadde jo de også begynt på den genseren. Og de var også veldig forskjellige, så det er veldig, veldig gøy. Jeg ønsket meg en som var veldig sånn dus. Jeg ville ikke at de skulle være i en veldig annen farge enn hovedfargen. Sånn at jeg tok en veldig dusen for bare liksom å ha noe annet her oppe. Det er jo sånn at når jeg sitter og strikker på det nå, så føles den ikke grønn. Men jeg er helt sikker på at når jeg går over, eller begynner å dele dem, da, det er noe en ting, og går over til det hvite under, så synes det godt at det er grønt oppe. Jeg er ikke så i tvil om det, liksom. Så det er veldig gøy. Du blir litt sånn hekta, rett og slett. Skal holde tunga litt rett i munnen, fordi jeg kjenner at du skal blant annet ta tre rett sammen. Det er egentlig to masker i en maske og et kast. Og jeg synes det er veldig fort gjort å ikke få med meg kastet. Det gjør meg ikke noe når jeg skal andre veien i bakre maskeledd, men i den som går mot høyre, så har jeg lett for å ikke få med meg kastet i midten. Så jeg må liksom konse en del når jeg holder på med det her. Og verre skal det vel bli, for det skal vel bli fem etter hvert sammen, tror jeg. Jeg har ikke kommet så langt. Jeg tar bare en og en linje. Men det er gøy. Det er skikkelig gøy. Jeg liker jo når det er litt sånn at du må konsentrere deg og sitte og følge med på hva du gjør og lese og lære noe nytt og i det hele tatt. Men de blir veldig fine, de aksene. Jeg synes jo kanskje at det føles som litt tett. Jeg strikker på pinne 4.
tror 4,5 ville vært for stort. Da ville det blitt for glissent igjen. Så jeg skulle ønske at det hadde funnet en pinne som het 4,25, men det gjør det jo ikke. Så da blir det pinne 4. Så vi ser litt på størrelsen, fordi jeg da synes det litt tett. Så kan, men det kan godt være at den strukturen gjør at jeg... Du skal jo ta noen og føre tråden bak og ikke strikke, og da er det litt lett for at det drar seg litt sammen. Så vi får se når det blir... Når det kommer lenger ut, da kan man justere det til. Så det altså fieldsvetter fra Camilla Wad. Veldig mange som med. Det allerede begynt med prat i skravletråden inne på min Ravelry-gruppe, som heter Den glade tråd-podcast. Så til den så kjøpte jeg da Eco Baby fra Isager og Mohair fra Isager. Jeg kjøpte fra Fru Kvist. Og selv om jeg synes det tok kjempelang tid før det kom, så var det ikke Fru Kvist sin skyld. Det var bare at jeg var så gira på å starte. Og når du da bestiller, og egentlig vet at det kommer jo ikke før helgen, siden de ikke leverer ut post snart i det hele tatt, så fikk jeg det i går. Og da hadde jeg akkurat vært i butikken, fikk melding, eller spurte når jeg var der, var ikke kommet noen pakke, trodde de. De hadde i hvert fall ikke fått registrert min. Kom hjem, og så peipte. Nå var den kommet. Hei meg rundt, dro i butikken igjen. Sånn er det. Så det var den. Så etterlyste jeg jo sist, eller etterlyste, jeg spurte om tips til garn med veldig mye lin i. Jeg hadde lyst på garn med mye lin, men ikke 100% lin. Hovedtipset jeg fikk var... Hva heter det? Jeg hadde skrevet opp, men det står på telefonen som jeg filmer med. Men det var i hvert fall fra Ullsentrum. Sånn at siden jeg skulle til Sverige, så fikk jeg tips om et garn der, som var veldig mye lin i. Jeg var bare i en garnbutikk. Den var i Lidköping, og var ikke spesielt imponerende. Det var stort sett vikinggarn der. Så der kjøpte jeg ingenting, og utenom det så var jeg ikke i noen garnbutikk. I det hele tatt. Så jeg fant ikke det garnet der. Men det var ikke så farlig, fordi at på forhånd så hadde jeg fått en melding fra Marit i Marits Garnkaos, at hun drev å prøve, teste og farge. Hun har jo begynt å farge garn. Det heter Malø Yarns. Hun drev å teste litt på å farge på lin og silke. Om jeg hadde lyst til å prøve det. Jeg mener, hallo. Lin og silke, hvem har ikke lyst til å prøve det? Så jeg sa ja, det vil jeg gjerne. Nå skal jeg stupe ned her igjen. Hun spurte hva jeg ville ha farger. Jeg sa grønn eller blå, men det måtte være kalde farger. Så forklarte hun meg litt om liksom, lin og silke tar jo farge på en helt annen måte enn ull vi gjør det. Og det var jeg helt klar over, så det var ikke noe problem. Så jeg sa blå. Og det kom garn. Oi, da vi får lys igjen, vet du. Da må jeg gjøre litt sånn. Her ser dere logoen til Marit. Malø Yarns. Jeg er litt usikker på hvor blå jeg synes han er. Men det spiller ingen rolle, for den er helt nydelig. Denne er... Akkurat nå så er den litt grønn. Men den er blå innimellom også, så det varierer litt. Jeg kjøpte 300 gram. Jeg har ikke stort å vise dere. Det var mest garn jeg skulle vise dere. Fordi jeg har bare en halv vrangbord. Tre kvart vrangbord. Og det jeg skal strikke, altså jeg hadde det liggende litt. Fordi jeg klarte ikke å bestemme meg for hva jeg skulle lage. Jeg ville ha en sånn topp uten ærme, og gjerne med litt ved. Og drev og tittet rundt, og klarte liksom ikke å bestemme. Så la Marit selv ut at hun hadde strikket i det her garnet. Hun la det ut på Instagram-siden til Malø Yarns. Det heter Maloe Yarns på Instagram. Jeg kan skrive det her. Og da hadde hun strikket Oolong Tank av Amy Share. Og jeg bare sånn, ja, den skal jeg ha. Så jeg spurte, er det greit at jeg hermer?
Og det synes hun var helt greit. Så jeg har begynt. Det skal bli da en oolong tank. Enkelt og greit. Den er... Den har jo da dette blonde mønstret nedover hele. Så vi får se hvor komfortabel jeg med at det såpass hullete. Men det får vi ta. Altså det bare å ha noe under. Men jeg tenker at en sånn tanktopp, så skal man i prinsipp ikke måtte ha noe under. Tenker jeg da. Så vi får se. Men jeg har veldig lyst på den. Se for meg at det går an å fore den akkurat bare bak de der også. Vi får se. Så den i gang. Jeg strikker da på pinnene 275 og 325. Så får vi se hvordan det ender. Den ble helt sikkert fin. Min farge eller dette 70% lin og 30% silke, og fargen heter Forglem meg jeg. Så den blir spennende. Så holder jeg på med, jeg hadde tenkt å lage liljetopp av Lill Frostmann. Men plutselig, det var vel egentlig når jeg var ferdig med den og tenkte jeg må ha mer gensere i denne tykkelsen. Så jeg at Lill Frostmann, som jo selger mønsterne sine inne på strikkoteket. Du må inn på strikkoteket for å finne mønsterne. Hun ikke på Ravelry. Noe du kanskje burde være, for det lettere å finne deg. Men der var det noe som heter Lilje Genser. Og da fikk jeg sånn aha-opplevelse, for jeg hadde jo kjøpt ordentlig rødt garn. Dette kallerød, melert, fra Moods of Color. Det kjøpte jeg da jeg var, og hun var, i Brumunddalen på Ullevud i november. Det den perfekte rødfargen i mitt hode, altså til meg. Og det har ligget i påvente. Jeg måtte bare kjøpe det, for jeg klarer veldig sjelden å finne rødt garn som jeg liker. Det som regel veldig mye gult i røde garnfarger. Så disse kjøpte jeg 4 av, fordi at jeg visste ikke hva jeg skulle ha, men jeg bare visste at det var min rødfarge. Og det har ligget i påvente av å finne det riktige mønstret. Og nå kom det. Så her det jeg har gjort. Nå jeg kommet opp, den begynner nedifra da, og skal nå ta... Eller, ja, jeg skal ikke ta til armer, for nå må jeg strikke armer og sette inn på. Det motsatt vei. For nå har jeg 12 sånne repetisjoner. Jeg litt usikker på om jeg synes vrangborden for kort. Men da det bare å, det ikke bare å ta opp og strikke nedover. Du må ta den vekk, klippe den vekk, og strikke en ny vrangbord nedover etterpå. Fordi dette her burde jeg tenkt. Jeg synes at korte vrangborder veldig ofte ender sånn. Vi får se hvordan denne oppfører seg. Mindre enn 4 cm vrangbord synes jeg har lett for å bikke opp. Så jeg burde tenkt det når jeg startet. Men jeg var så ivrig etter å komme i gang med fløttene. Så dette altså liljegenser av Lill Frostmann. Strikka i Red Berries fra Moods of Color. Moods of Color jo i Sverige. Det et svensk garnforhandler. Det vil si hun norsk, men hun holder til Sverige. Så den koser jeg meg ordentlig med. Det ordentlig deilig å strikke. Nå har jeg glemt. Skal vi se hva basen til det garnet Soft sock. Nå har jeg fått bøyd den ordentlig. Den gjør sånn. Moods of Color. Soft Sock Red Berries. Det 425 meter på 100 gram. Merino og nylon. 75-25. Jep. Veldig deilig. På siste omgangen nå, og så skal jeg... dela og sette bolen til side, og så skal jeg begynne på ermene. Så det blir bra. Det sånn kose
Ja. Det er sånn stand, det blir litt sånn som denne, sånn standard genser, sånn som kommer til å bli mye brukt. Så det var den. Og så har jeg startet på en Stockholm slipover. De har jeg jo, jeg har en brun, jeg har en lyseblå. Ja, det er vel det jeg har. Jeg har vel de to. Jeg har to vester til, men det er et annet vest. Nå lager jeg en grønn. Oi. Det er ikke så mye annet enn fargen å se, egentlig, da. Sånn. Har akkurat satt da. Og kommet under ærmet. Så nå er jo dette rundt og rundt og rundt nedover. Så derfor så ble den bare lagt litt til side. Ikke fordi at den ikke skal strikkes på, men fordi at den er grei å ha som sånn, ta med seg rundt omkring strikk. Sosialstrikk liksom. Jeg hadde ikke så mye av det. Nå blir jo ærmene på liljegenseren noe av det samme, men dette er enklere. I min kule, jeg kan ikke fortelle dere hvor jeg kjøpte den. Ikke fordi jeg ikke vil, men fordi jeg ikke husker. Jeg kjøpte den på Etsy en eller annen gang for noen år siden. Men det er da altså Stockholm slipover, en vest med rund hals. Jeg har jo strikket den en gang før med V-hals også, i ishage tweed. Jeg er veldig glad i V-hals, men den var jeg ikke fortrolig med. Da ble jeg sånn back to the 80s med en gang, følte jeg. Oi, så den har jeg gitt bort. Men nå blir det altså en grønn en også. Jeg tror at det lett kan bli en burgunderrød nå. Jeg synes det er så deilig, og bare når det blir sånn der, det er ikke kaldt, men det bare er litt sånn, pst, hiv på deg mest. Helt perfekt. Strikker jeg i en tråd Holst Super Soft, i fargen Clover Leaf, og en tråd Kid Silk i fargen Evergreen fra Wild Atlantic Yarns. Det er et irsk firma som jeg kjøpte en garnkalender av for, ja, var det 21 kanskje? 2021? 2020? Husker ikke. Men der tok jeg med noen kidsilk når jeg først var i gang med å bestille noen greier. Jeg bestilte kalenderen veldig tidlig, og så bestilte jeg også den kidsilken og noe høylandsull, tror jeg det var. Og så sa jeg, bare hold igjen og send alt på en gang når det er klart. Og nå fikk jeg brukt mohair. En veldig fin, sånn klar, grønn mohair. Så den blir bra. Strikkes i størrelse 5 på pinne 4,5. Og nå er det da bare rundt og rundt og rundt til jeg kommer ned. Det var det jeg holdt på med. Pluss selvfølgelig Marie Wollin og Cara Svetter fra Lene Holm og Sandopse, som er lakteside til høststrikk. Så har jeg har aldri drevet sånn før at jeg har lagt garn opp i prosjektposer for liksom å huske at jeg skal strikke det, men det har jeg gjort et par tre ting av nå. Jeg har blant annet lagt en del finullrester. Jeg har litt mer av den. Jeg tror jeg har to kanskje, eller tre. Disse tre fargene hadde jeg lyst til å lage et eller annet med litt sånn tjukke striper av. Og jeg vet ikke helt hvorfor, men det første mønstret jeg kjøpte og printet ut var dette. Rota cardigan. Det er en sånn, veldig mange svensker som har strikket, fordi det er en svensk designer som heter Anna Sjøsvær. Litt rart at jeg falt for den, fordi at den er veldig, veldig ettersittende og kort i livet. Så jeg printa ut, fordi jeg hadde egentlig tenkt å ta den med på ferie. Men jeg er litt usikker på om jeg skal strikke den der. Kan selvfølgelig gjøre om sånn ikke, ser den er veldig kort. Det er ikke noe vanskelig å lage noe lenger, men det er jo liksom noe med at
når en designer lager et mønster for å ha den fasongen, så det gjort utregninger, tilpasninger og sånn, for at den skal være den fasongen. Det liksom det samme som hvis det en genser som beregnet til å ha 35 cm positiv is, altså bevegelsesvidde, altså en såkalt oversized genser, så den designet for å være oversized. Jeg synes ofte ikke resultatene da blir så bra hvis du liksom sier, nei, jeg egentlig en XL, men jeg strikker den i small, for da passer den bedre. Da ville jeg personlig valgt et annet mønster. Fordi de designer for at den skal falle på en spesiell måte, eller sitte etter på en spesiell måte og sånne ting. Det gjort spesifikke grep for at den fasongen skal passe den og den kroppsfasongen. Så det å bare liksom gå ned fire størrelser, for da synes jeg den passer. Mønstret ikke laget for at den skal være liten på en måte, kan gå ned en størrelse for å få litt mindre. Men går du ned helt ekstremt for at den liksom skal passe deg, så tenker jeg at da har man valgt feil mønster. Da burde man valgt et annet mønster å strikke en genser i. Men det meg. Så tro kanskje ikke at det blir den rota kardigan. Jeg tenker litt mer på det. Men jeg kunne også godt tenkt meg å starte oppe med den, den, og så ta den, og så den. Kanskje bare liksom tre deler, altså rosa, grønn, blå. Og strikke en DRK Everyday Sweater av Andrea Mowry. Det var jo det mønstret jeg brukte da jeg strikket genseren min av det selvspunne garnet. Den eneste jeg har strikket i selvspunnet garn. For den ble jeg veldig fornøyd med. Den litt sånn som denne. Enkel rundfelling. Men så lenge det liksom ikke mønster her, så synes jeg rundfelling greit hvis den ikke for vid oppe. Og det var ikke DRK Everyday Sweater. Så det kan være at den blir en helt sånn enkel, hvor liksom den øverste delen av genseren blir rosa, og da tror jeg holder på med rosa til jeg tom. Jeg tror ikke jeg kommer ned hit før jeg tom. Og så går jeg over. Og da bør det grønne være minimum like langt som det rosa, alt etter om hvor langt det rosa blir. Eller det må være like langt som det blå. Men jeg tenker hvis den og den farge 1 og farge 2 like brede i stripene, så kan godt farge 3 være lenger, så sant det mye lenger, sånn at det ikke ser ut som jeg har bommet på bredden. Er det forståelig? Altså du kan ikke ha to like, si at det 30 omganger da, to like på 30 omganger, og så en som har 39 omganger. Da ser det bare ut som du har bommet på bredden på stripa di. Men hvis du har liksom 30, 30, 60, eller 50, så ser man at det meningen at den nederste skal være mye bredere. Altså den må være så mye bredere at det faktisk meningen. Og jeg tror at jeg har nok garn til å lage en sånn. Så det kan godt være at den blir med meg på tur i morgen. Jeg må bare legge den opp først. Jeg tror kanskje at det blir turstrikken, enten det, eller så blir det den Stockholm slipover som får være med. Jeg ikke helt sikker. Men det da altså planen, å bruke opp rester i finull. Jeg har liksom ikke et halvt nøste. Jeg tror i hvert fall det er samme innfarving. Det har jeg ikke sjekket. Jeg har bare tatt det ut av hylla mi. Så en helt enkel trefarget genser av noe slag, tenker jeg. Yes! Det det som holdes på med om dagen. Jeg har litt mer innkjøp. Skal vi se? Bare si at jeg ikke har glemt noe. Jeg har handlet litt fra sofakroken. Legger inn et bilde for å vise fram markører. Jo nesten kul klamp umulig. Jeg har handlet
gulsløyfemarkører, selvfølgelig, hvor overskuddet går til innsamlingen. Og jeg har handlet litt andre. Jeg jo veldig glad i sauer, og så var det noen andre. Jeg glad i kaffe, og litt sånn. I tillegg så sendte Linn meg noen som jeg kan gi bort til dere. Jeg har ikke tenkt å ta ut de. Her er det lett blanding. Jeg vet ikke om en skal få alle, eller om jeg skal liksom fordele de litt i sammen med andre ting. Det vet jeg ikke, men disse er i hvert fall til dere. Tusen takk, Linn, for den. Og så er det også... Det er veldig mange som sier, jeg kaller det pinnestoppere. Det kan godt være at det heter det, men for meg så er det en maskestopper. Som jeg setter på pinnen. Jeg har alltid kalt det maskestoppere, men det kan godt være jeg har sagt feil bestandig. Fordi at du setter den jo på pinnen for å stoppe maskene fra å skli av. Ikke for at pinnen skal skli ut, eller jo, egentlig det også. Så det heter kanskje både maskestopper og pinnestopper. Ja, det spiller ingen rolle. Sånn som du setter ytterst på strikkepinnen din når du legger vekk strikketøyet. Veldig kjekt. Så det var da fra Sofakroken, butikk på Epla, men gå inn på Instagram og let opp Sofakroken. Så kan dere støtte henne. Kjøpe dere gullsløyfemarkører for eksempel. Og se på alt det andre fine. Det var forresten en som sa, hvem var det? Og det har jeg ikke tenkt på. Men det vil jeg ta en sak om. Nå husker jeg ikke hvem som sa det. Men det var en som sa at sofakroken... Og irriterer meg at jeg ikke husker det, for det var en podcaster. Ja, i hvert fall. Det som er veldig, holdt det på å si noe stygt, irriterende med markører, er når garnet går inn i den der skjøten som er der. Det er... Ja... Veldig irriterende. Men Linn på sofakroken har ikke skjøt på sine. Ser dere? De er støpt runde. Og så er det noe annet som er satt inn på. Yes. Jeg har jo markører fra Linn fra før. Og bruker det hele tiden. Og har... Det er jo litt sånn tilfeldig hvilke man liker, og hvilke man ikke liker å bruke. Og jeg bruker veldig ofte hennes, og har ikke egentlig reflektert over hvorfor det er hennes jeg velger. Men det er helt sikkert derfor, fordi det ikke er noe skjøt på den rundingen, sånn at garnet ikke henger seg fast i den. Så det var helt... Det var greit å bli oppmerksom på det. Jeg bruker det jo uansett, det er jo derfor jeg har bestilt flere. Men nå skjønner jeg hvorfor jeg er så glad i hennes markører. Så tusen takk til den podcasteren, og det irriterer meg at ikke jeg husker det, som fortalte det, sånn at jeg liksom ble obs på hvorfor jeg liker de markørene. Så vant jeg faktisk på Instagram. Jeg har aldri vunnet på Instagram før. Det er første gangen. Det var vel faktisk dagen etter at jeg vant det garnet fra Britt, det som jeg strikket sokker i. Og jeg vant fra noe som heter Anitas strikkestash. Nå har jeg bøyd dette her da, så det ble ikke så pent. Hun er på Instagram. Hun lager da strikkestash, overraskende nok. Først så fikk jeg tingene i en sånn liten, sånn veldig søt mappe. Sånn. I veldig artig stoff. Der var det maskestoppere igjen. Det er veldig innom dagen med maskestoppere, har jeg sett. Jeg tror til og med jeg har det selv på noe her. Ja, hva er ikke jeg har? Så fikk jeg masse, hvis jeg holder den mot den lilla veggen, små søte, og jeg må si at sånn som på filgenseren, hvor det er fem masker for hvert
ny eller nytt mønster, så har bruker jeg sånne mini små. Jeg veldig glad I sånne fancy pene. Men når jeg skal ha det hver femte maske, da må jeg gå på de små. Og da jo disse helt perfekte. Med en bitteliten perle nederst. Så var det noen andre som en perle. Skal vi se. Der. Veldig søte. Og veier jo ingenting, så de helt perfekte å bruke. Og så fikk jeg også en strikkefisk. Nei. Der. Og det som var smart med denne at oi da. Her. Ser dere der sånn krok? Sånn at man kan bare knipse så man får I riktig antall. Veldig smart. Har vært I bruk allerede. Så tusen takk, Anita. Det var veldig, veldig, veldig hyggelig å vinne og finne deg på Instagram. Så Anitas strikkestasj også. Det var de. Så har jeg fått meg... Jeg har jo tidligere bestilt sånn Fuck Cancer armbånd fra Kristine. Henny. Det jo datteren til Ellen Karin I Hennyheimen. Det klarte jeg å ødelegge. Jeg sov med det på meg. Og når jeg våkna så hadde jeg perler utover hele senga. Så jeg bestilte nye sånne Fuck Cancer armbånd. Veldig glad I å gå med sånne. Kristine har jo nå fått seg egen Instagram-konto. Som heter Kristines Pearls. Der legger hun ut ting som hun har lagd, og det går også an å gå inn og spørre om det hvis det noe spesielt du vil ha. Skal vi se om jeg har den veska her da. Yep. Her har jeg for eksempel, ja, det for lyst, en sånn som det står den glade tråd på. Som liksom en veskepynt. Den har jeg fått I presang. Den har også Kristine laget. Så jeg synes sånne små ting veldig søte. Så jeg har bestilt en I rød og en I blågrønn. Så tusen takk Kristine. Veldig fornøyd. Og så kom det en pakke I posten, og da tenkte jeg, nei, jeg har ikke bestilt noe nå. Jeg har vært veldig bevisst, jeg har liksom kjøpt garn til to spesifikke prosjekter. Ellers så har jeg vel ikke bestilt noen ting om dagen I det siste. Ikke handlet jeg noe I Sverige, ingenting. Men det kom en pakke, og når jeg kjente på det, tenkte jeg, ok, det her garn. Hva dette? Det var en liten konflikt. Og jeg pakker opp, og inni der ligger det et eller annet, inne I et silkepakke. Og med dette kortet til. Jeg har ikke tenkt å lese alt som står på kortet, men det var så jeg fikk tårer I øynene. Dette altså en av dere som ser på her, som har skrevet så mye pent og hyggelig og rørende på baksiden her. Som altså, har laget noe til meg. og jeg vet ikke hvem det Det står hilsen en poddvenn. Så jeg aner ikke hvem det Det var ikke avsender på konflikten heller. Det måtte jeg selvfølgelig sjekke. Men jeg har jo vist dere veggen min på kjøkkenet. Som sånn oransje og svart og litt heftig. Og da, det hadde hun bitt seg merke I. Og da hadde hun heklet. Jeg kaller det sånn koppunderlag. Jeg bruker jo det hele tiden. Akkurat den jeg drikker kaffe eller tea nå, den har jo skål. Men stort sett så bruker jeg bare krus. Og jeg har sydde koppunderlag. Jeg har fotokoppunderlag. Altså jeg bruker koppunderlag hele veien. Og ut fra veggen min på kjøkkenet, så har hun altså heklet
koppunderlag til meg. I akkurat de fargene som på veggen. Helt fantastisk. Og jeg vet ikke hvem det så jeg må bare si tusen, tusen, tusen takk. De kommer til å bli så mye brukt. De kommer til å bli brukt i den delen av rommet, borte på kjøkkenet. De kan jo stå under andre ting enn en kopp også. Det spiller ingen rolle. Men for meg nok dette en sånn typisk koppunderlag. Jeg bruker det hele tiden for å spare bordene litt. Jeg ikke så glad i sånne runde ringer. For det første så bruker jeg da krus, som jo ikke har skål under, som varm. En annen ting at jeg har sånn kjøleskap med isbitmaskin, og jeg drikker veldig mye vann. Og hvis du har isbiter i glass eller flaske eller hva det så blir det ganske mye kondens, og det vil jeg heller ikke ha på bordet mitt. Så jeg bruker faktisk veldig mye sånn koppunderlag. Se, så sommerlig og fin. Så tusen takk, min ukjente poddvenn. Jeg veldig fornøyd og veldig rørt, og ja, jeg vet nesten ikke hva jeg skal si. Tusen, tusen takk. Ja. Jeg får liksom ikke sagt nok takk, føler jeg. Men de kommer i hvert fall til å være i bruk. Så det en liten ting til. Og det det jeg hadde glemt forrige gang. Og det var trekning av flettesamstrikken min. Jeg hadde jo en samstrikk på fletteplagg. Ikke votter og sånn, men klær. Som gikk ut i juni. Selv jeg ikke ferdig, men det bekymrer meg ikke. Jeg blir ferdig, men den bare såpass tjukk min at jeg venter til det blir enda litt kaldere. Bortsett fra at nå det ganske kaldt, egentlig. Der var det, skal vi se. I utgangspunktet så var det altså, hvor har jeg det hen? 66 innlegg minus mitt første. Så det var 65 innlegg. Det vil si det siste innlegget var nummer 66. Så jeg gikk igjen inn på random number generator. La inn fra 2 til 66 og trakk. Og det som kom opp var nummer 11. Nummer 11 var et innlegg som tatt bort. Jeg vet hvorfor, fordi at det var lagt inn noe, jeg husker ikke om det var vått eller sokk eller sånn, med en flette på, og det var jo ikke greia. Og det hadde ikke vedkommende sett, og oppdaget det selv. Jeg hadde liksom ikke tenkt å være så innmari streng på det der, men det hadde da tatt bort noen innlegg. Så da måtte jeg trekke en gang til, for nummer 11 fantes ikke, og da ble det nummer 2. Og nummer 2 jo i prinsippet nummer 1, fordi det første innlegget jo mitt. Så dette ble nummer 2, som var det første innlegget som var lagt inn. Her ser dere bildet av den. Og den det Bente som har strikket. Bente B-strikk. Bente har jeg truffet. Så det var jo kjempekoselig. Og du lager jo så mye fint. Jeg jo hele tiden innom din Instagram-konto, fordi at produksjonen din jo helt syk og akkurat i samme sånn stil som jeg gjerne vil strikke i. Jeg ser at vi lager veldig ofte det samme. Så gratulerer så mye, Bente. Send meg en melding et eller annet sted. Gjerne Instagram. Så kommer det en liten gave din vei. Jeg hadde funnet frem en liten garnskatt, som jeg tenkte at skulle gå til denne vinneren. Det et garnsurgarn. Det skrant inn merino, 100 gram superwash merino, 366 meter på 100 gram. Jeg tror ikke jeg skal prøve å si hva den heter. Nei, det skal jeg ikke. Så en liten garnskatt som går av gårde her altså. Og med et garn så må vi ha noe å ha det i, så da går den i en sånn pose. Samme som premien forrige gang, men denne gangen det gul. Nei, det var det kanskje sist også. Gul glidass. Med en liten strikkende sau på baksiden. Så gratulerer, Bente. Jeg vet jo at du en strikker, så premien passet jo fint.
da var jeg igjennom. Kanskje jeg skal fortelle dere hva jeg skal nå etterpå. Etterpå skal jeg selvfølgelig få lastet dette her opp. Først skal jeg ha det inn på Mac-en min. Bare det tar litt tid, faktisk. Og så skal jeg redigere, og så skal jeg få det opp i sfæren her. Og mens jeg går liksom og venter på alle disse stegene, så skal jeg pakke. Jeg skal sette meg alene i bilen i morgen tidlig. Jeg skal fylle den bilen med stoffer, symaskin, vatt, glidelåser, kanskje litt mønster, litt sånn forskjellig. Så reiser jeg til vakre Telemark. Har tenkt å innta systua til Gunn Irén, fordi jeg trenger litt sånn puff bak til å få sydd litt. Så for dere som står på sånn venteliste på å få ting, altså jeg har jo en sånn interessebok, jeg tar jo ikke imot bestillinger på søm, men jeg kan ta imot ønsker, og så når jeg har sydd noe som passer de ønskene, så sender jeg bilder, og så kan folk bestemme seg for om de vil kjøpe det eller ikke. Det kan jo være at de i mellomtiden har kjøpt 10 andre og ikke er interessert med, og det er helt greit siden jeg ikke tar bestillinger. Men det er også helt greit å bare sende meg en melding og spørre om folk vil komme i boka. Det får alle lov til, men jeg lover ikke når det blir noe. Så jeg har tenkt til å dra til Gunn Irén og sy en del prosjektposer. Akkurat nå holder jeg på med broderimapper til dere som venter på det, for det er faktisk ganske mange som ønsker seg broderimapper. Det er litt sånn ork å sy, fordi at å sy i denne her blanke plastikken er, ja. Men nå har jeg tatt meg på tak og gjør det, og da skal jeg ta med det, pluss å sy flere. Så hvor mye jeg får sydd mellom latterslagene, det vet jeg jo ikke. Men Gunn Irén og jeg har tenkt å være litt flinke, sitte på systua og sy, og så skal vi sikkert strikke på kvelden og sånn også. Og hvor lenge jeg blir, det vet jeg ikke. Men jeg drar i hvert fall i morgen tidlig, og jeg har ikke tenkt å tenke etter hva jeg tar med meg. Det er bare meg i bilen. Jeg tar ikke ut av kassene. Jeg bare tar med meg kassene, for å si det sånn. Man vet aldri, plutselig trenger man noe man ikke visste at man trengte. Så det skal bli så koselig. Litt sånn ekstra ferie. Selv om jeg skal jobbe, så blir det ferie å være hos Gunn Irén. Så det gleder jeg meg til. Så mens alt annet her går og tusler og redigeres og holder på, så skal jeg fylle bilen med masse godsaker. Så håper jeg får lastet opp denne her i dag. Og så ses vi igjen om ikke så alt for lenge. Og send meg gjerne meldinger hvis dere lurer på noe. Hiv dere med på filsvetter. Det er ganske så gøy, og det blir veldig, veldig, veldig fint. Du sitter ikke på strikkekino, men, for å si det sånn, men litt konsentrasjon, så går det fint. Ok, da skal jeg redigere. Jeg skal pakke og fyke av gårde i morgen tidlig. Så ønsker jeg dere en fortsatt god sommer. Her føles det mer som høst enn som sommer, må bare sies. Så det hjelper ikke å komme sørover, for her er det kaldt. Men da kan vi jo bruke genserne våre. Fortsatt god sommer alle sammen. Riktig god ferie til de som holder på med det. Så ses vi i august. Ha det!